Hei, og velkommen tilbake til en ny video. I dag er det fredag. Det er ikke så veldig lenge siden jeg kom hjem fra Norgesturen, som jeg la ut en video på nå sist. Så egentlig derfor det er litt sånn rot i bakgrunnen her, bare for at jeg driver og pakker litt ut og pakker litt om. Fordi på mandag så reiser jeg nemlig til Polen, til Gdansk, sammen med Dina. Så det gleder jeg meg veldig mye til. Egentlig hele denne uka her har jeg brukt til å bare slappe av litt og nyte sommerferien, så det skal egentlig bli veldig deilig å dra på tur igjen og gjøre noe annet. I dag skal jeg i hvert fall ned på Sørenga, hvor jeg skal møte Celine, så vi skal dra og spise på enten Koyo eller Cargo. Så det kjenner jeg gleder meg veldig mye til. Det er to av mine favorittrestauranter, så uansett hvem det blir, så er jeg fornøyd. Jeg vet ikke egentlig helt hva slags vlogg det her blir, men jeg tenker det blir en sånn bli med på dagen min type vlogg, et eller annet sånt nå. Så får vi egentlig bare ta det derfra. Nå skal jeg snart ned og ta bussen for å møte Celine, så vi kan jo egentlig bare dra. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Da var det faktisk rukket å bli en ny dag. I går, som dere så fikk jeg filmet at jeg var på Sørenga og spiste middag med Celine på Cargo. Og det var kjempehyggelig, men det var vilt varmt, og jeg bare kjente liksom solsteiken steika i ryggen, så vi ble ikke til å sitte så lenge. Men det var veldig hyggelig så lenge det varte, i hvert fall. Dette var egentlig planen å gjøre i går, men da bare fortsetter jeg vloggen nå, fordi når jeg kom hjem i går, så var jeg veldig sliten, og det var veldig varmt, så jeg bare tok og slappet av resten av kvelden. Nå har jeg i hvert fall fått vasket håret og sminket meg litt, føler meg litt freshere. Det er litt kaldere i dag fordi det blåser litt mer, så det er veldig deilig. I går skulle jeg egentlig dra og hente en pakke, men det ble ikke noe av, så da tenkte jeg, da gjør vi det i dag. Så da tenker jeg vi egentlig bare kan dra og hente. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes up if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Jeg tror det er veldig, veldig dårlig lys her, men da har jeg i hvert fall vært og hentet pakken. Så jeg tenkte at jeg kunne vise dere når vi kommer hjem. Ok, da var jeg tilbake fra den lille kjøreturen min. Da tenkte jeg i hvert fall at jeg skulle sette meg ned og vise hva jeg bestilte på Nelly. Og så var jeg jo med Celine i går på Oslo City, så da kjøpte jeg noen små ting der, så jeg tenkte bare raskt skulle vise dere det. Jeg har kjøpt hårfarge. Da er det den her jeg bruker, nummer 400 fra Casting. Så kjøpte jeg en hvit neglelakk fra Depend. Så kjøpte jeg to sånne scrunchies, den ene som jeg har på meg her, som er sånn leopard, er det det? Og en vanlig sort den da. Så det var det lille jeg kjøpte i byen i går. Så tenkte jeg at jeg kunne vise dere en ny jakke som jeg bestilte fra Misguided. Det var det. Nei, Pretty Little Thing er den fra. Så det er en oransje Ola-jakke. Den var i hvert fall sykt fin. Jeg skal jo på Findings i august. Så da tenkte jeg at den passer bra til det. Så nå har vi kommet til Nelly-pakken. Så vi kan starte med det første og største her. Da er det da Nelly-shoes. Jeg så nemlig på Lena Redmo sin video, hvor hun hadde kjøpt litt ting fra
Nelly, og jeg ble inspirert til å kjøpe de samme. Jeg har aldri hatt sånne her sko, men jeg synes de var sykt fine. Så jeg håper at jeg får bruk for dem da. Jeg vet ikke om jeg får bruk for dem. Ikke dansk, men en eller annen gang. Så bestilte jeg meg en rosa genser. For jeg synes den var veldig søt, så den gleder meg til å prøve. Så er det den jeg har gledet meg mest til for hele innkjøpet. Det er den her. Så det er da en helt vanlig sort t-skjorte med Nike-merke foran i sånn leopardmønster. Jeg bestilte i large fordi de var tomme for medium, men jeg regner med at det passer greit. Det er jo egentlig fint å ha den litt sånn oversized også. Og så var det det siste i posen, som var en helt vanlig beige t-skjorte da. Så i dag er det jo da lørdag, og vi drar på mandag. Vi skal jo da være bortreist i 5 dager. Så hotellet vårt heter Hotel Sadova, tror jeg det heter. Det sto at det var rett i hjertet av Gdansk. Jeg sjekket litt at det var liksom i nærheten av shoppingsenteret, selvfølgelig. Og hotellet har basseng, det er et stort pluss. Treningssenter, og så har vi inkludert frokost og sånne ting. Så jeg tror at vi skal klare å kose oss veldig mye. Jeg kjenner at jeg gleder meg veldig i hvert fall. Nå er det tid for middag. Jeg skal lage en meksikansk gryte. Da har vi gryta her. Og så har vi ris her da. Jeg tror og håper at dette blir en god, bra kombo. Det ser i hvert fall veldig godt ut. Så gleder meg. Da var det selvfølgelig rukket å bli en dag senere igjen. Jeg tenkte rett og slett bare at jeg skulle avslutte vloggen nå. Så jeg ser jo at vloggen er ganske sånn rotete, men jeg håper jo likevel at dere synes det var gøy å følge med på. Nå har jeg i hvert fall fått farget håret, fikset neglene, tatt på selvbruning, og nå driver jeg pakker og er klar til turen. Vi drar jo nå om 1,5 timer, tror jeg, så tror jeg vi drar til flyplassen. Så da tenkte jeg hvertfall bare avslutte den videoen her, og så fortsetter jeg på neste video, som blir da om turen vår til Gdansk da. Så jeg håper hvertfall at dere synes det var en koselig video, og så ses vi i min neste. I want to be silly, baby, dance the night away, I'll kick my shoes.